Han springer. Sett. Nei, begge er ved treet der nå. Ikke gjør noe sånne crazy risky ting nå. Han springer videre. Ja, de er på to forskjellige trær, tror jeg. Fatt ikke, hvor er han andre? Ser noen... Jeg tror han andre har flyttet seg. Jeg prøver å gå ut lenger nye. Faen, jeg var jævlig heldig med den cirkelen. Eller må de jo gå? Jo, jeg ser han andre, han står... Han tatt et par ganger, andre. Ja, så, ja. Fuck! Traff han. Treffer deg. Asj! Svinn! Uflakse! Eller... Svinn. Den siste styrken var noe dritt da. Den siste.